musikkåret 2013, og det synes jeg at man skal. Hvis jeg skal ta utlandet først, da, det største som skjedde der, liksom. Da må jeg tenke på, hun ble jo tjukk. Og så Chris Brown og Rihanna, de gjorde slutt igjen. Christina Aguilera ble tjukk, og Justin Bieber dro på horehus. Og det, ja, det er vel det jeg kommer på sånn fra... For fjerde år på rad vant vi ikke Melodi Grand Prix. Og vende en blikket hjem igjen, fant resten av Artist-Norge inspirasjon i en gammel barnesang. Per Olsson hadde en bondegård, og Lian, Lian, lei, og det var wow, wow, her og det var wow, wow, der og det var her, wow, der, wow, her var det wow, og det var knegg, knegg, der og det var mø, mø, her og det var... Ingen var uansett i nærheten av Ylvis sin dyre låt. Jeg er en papegøye fra Amerika. Nei, den om reven. Det var en tidlig sommernatt at reven ut av i skvatt foran. Den andre om reven. What does the fox say? For andre år på rad har en revesang preget P3. Ylvis så Sunnfjords revesang og tenkte, den mangler litt.